Hei igjen, og velkommen til Vanja Strekk. I dag skal jeg feste knapper, og det finnes mange måter å gjøre det på, som på alle mulige andre deler av selve monteringen. Det er mange veier som fører til rom, og noen har allerede funnet sin favorittmote å montere på. Noen er famlende og søkende, og da kan denne måten være like god som noen annen. Det jeg gjør når jeg skal feste knapper, er at jeg legger knappestolpene oppå hverandre. Den med hull ligger øverst. Så ser jeg til at halskanten er rett. Jeg ser til at halsbuen møtes her, altså rett over, rett linje over. Jeg ser også til at mønstret møtes videre nedover på hver side av mitt foran. Så bruker jeg en litt tykk butt stoppenål, og så bruker jeg restegarn, sånn ca. 20 cm restegarn. Og så tenker jeg at ok, da legger jeg stolpen med hull oppå den andre, og så stikker jeg nåla igjennom i selve hullet. Pass på at jeg ikke går igjennom noen masker på selve stolpen. Trekker igjennom her. Fester en tråd. Og det skal jeg gjøre med samtlige 8 nedover. Det er 8 knapper på denne kofta. Gå her også sjekker jeg at mønstret ligger likt på hver side av stolpen. Altså at det ser vannrett ut. Det er jo ganske klønete hvis du får en stolpe som er montert slik at mønstret ikke er likt på begge sider. Det er ikke pent. Så jeg går gjennom her, og så kan jeg godt holde en hånd bakpå for å sjekke at jeg ikke går gjennom i bakstykket. Jeg trekker arbeidet mitt oppover. Det neste hullet mitt. Jeg ser på mønstret og ser hvor det bør være inn her. Jeg skal bare merke. Jeg skal ikke sy med denne tråden. Det skjønte du, for den er jo knallrosa. Så det er bare for å merke av hvor knappene skal sitte på stolpen uten hull. Trekker litt i strikketøyet mitt. Det kan se ut som stolpene mine buer litt. Ser dere at det er litt sånn bue her? Det er fordi at stolpene mine er bitte litt kortere enn bolen min. Fordi når jeg får vasket denne kofta og får dampet den, så skal jeg strekke alt sammen ut. Jeg vil heller ha litt for korte stolper for å holde selve bolen litt sånn på plass, enn å ha for lange stolper som gjør at bolen, at forstykkene buer nedover og blir hengende ned på midten. Se, det her gikk jo radig. Her, stikker gjennom. Og sjekker mønstret også her i bånd, at de stripene der møtes på hver side av stolpene. Og det samme her, jeg ser at det ligger en sånn dråpe eller et blad her, et dråpe eller blad der. Der er det et hull. Jeg vil gjerne at jeg skal treffe på akkurat samme sted på den siden som på den siden. Og til slutt, nederste. Da vil jeg selvfølgelig at vrangborden skal ende likt. Det er ganske kjipt hvis du får sydd på et knapphull som ser sånn ut. Eller sydd på en knapp som gjør at når du knepper den, så ser det sånn ut. Det må vi unngå. Så da, jeg sitter og fester. Det er 3 tråder for harde livet her utenfor kamera. Sånn! Her skal knapphullene mine være. Knappene mine være. Når jeg har gjort det, så er det ganske enkelt. For da kan jeg bare løfte forsiktig vekk det øverste forstykket.
løfte det vekk, og så sitter merketråden igjen. Og da vet jeg at når jeg fester knappene her, så vil de passe perfekt, og det vil stemme både i toppen av kofta og i bunnen av kofta. Jeg fikk en gang et spørsmål om hvorfor jeg ikke like gjerne lot disse merketrådene være i det garnet som jeg skulle feste knappene med. Og svaret på det er enkelt og greit at jeg er en latsabb. Jeg bruker ikke masse tid på å feste tråder hvis jeg ikke må. Så det jeg gjorde da jeg strikket ferdig halskanten og felte av på siste pinne, så lot jeg tråden før jeg røkte den av, jeg lot den være ekstra lang. For den kan jeg bruke til å feste knappene med. Og da har jeg en lang tråd som trekker meg nedover hele stolpen. Da trenger jeg bare feste en tråd nederst i bånd. Det er veldig rart at man har brukt så mange timer på å strikke en kofte, og så er det akkurat den trådfestingen som er helt pyton, som jeg prøver å spare tid på, men sånn er det. Så det jeg gjør da, er at her har jeg en tråd. Jeg bruker nå en stoppenål med spisstupp, fordi at jeg har ikke tenkt til å gå gjennom hele masker. Jeg har tenkt til å dele maskene litt underveis. Det gjør jeg blant annet for at tråden skal få litt bedre, ikke bedre feste, men hvis den er blandet litt mer med de andre maskene, andre tråder, så vil den tåle seg enklere. Så den første knappen min skal altså være her, og her ser vi at på denne vrangborden, eller denne stolpen, så passer det best å feste knappen akkurat på de to rettmaskene. Så da trekker jeg den tråden her, kan vi se, lar den gå litt bortover her. Nå er det jo ikke noe kontrast på det jeg syr da, men jeg syr jo med samme tråd som er brukt på stolpen. Den her, og så bare vever jeg på en måte, trykker tråden inn, deler maskene nedover her. Da synes det ikke på fremsiden. Det må jo være et poeng. Sånn. Og så kan jeg stikke nålen min opp på utsiden. Da vil jeg gjerne at knappen skal festes akkurat her. Og til denne kofta så har jeg valgt tinnknapper med en sånn bøyle på baksiden. Og da tenker jeg at det er lurt at den bøylen får lov til å være midt imellom de to maskene, i sporet mellom de to maskene, slik at det blir sånn. Da gjør jeg det da. Gjennom hullet. Og så tar jeg en diagonal. Hvis du ser at her kom tråden opp, så tenker jeg på skrå sånn. Så går jeg under og går på skrå andre veien, og så går jeg på skrå som et par ganger. Men nå som jeg vet hvor knappen kan være, så trekker jeg vekk merketråden min. Og tenker bare at sånn cirka en maske opp og bort, gjør jeg den klar med en gang. Og setter bøylen ned mellom maskene, og tar imot med pekefingeren på baksiden. Og stramme litt til. Passe på at jeg ikke syr for hardt, for da kan tråden min ryke. Dette er ull. Gjennom bøylen, og så lar jeg diagonalen gå på andre siden. Cirka en maske nedenfor. Bort. Klemmer den litt ned. Og så gjentar jeg. Bort der. Og noen mener at det ikke er lurt å feste knappene med ulltråd, fordi at det slites på baksiden, og dermed så kan man komme til å miste en knapp, og det kan nok stemme det, altså. Jeg synes likevel at det er enkelt og greit. Så får jeg heller kjøpe en knapp ekstra som jeg har i tilfelle. På baksiden så fester jeg bare tråden en gang gjennom den knuten som er blitt her. Og så latsabben Vanja
Jeg presser nålen gjennom litt sånn halvveis delte masker, helt ned til neste markering. Her. Og da er det om å gjøre at denne tråden ikke blir for stram. Hvis denne tråden blir for stram, så vil det bli en rynkete stolpe. Det vil vi ikke ha. Ja, det er fleksibelt. Bare kjenn etter. Så gjentar jeg litt sånn nedenfor markeringen min. Tenker at her kommer det en knapp med en bøyle. Og så tenker jeg en diagonal på skrå. Sånn at markeringen min markerer egentlig midten, akkurat der hvor knappen skal sitte. Og presser den ned i strikketøyet. Ta vekk markeringstråden min. Så slipper jeg å sy i den underveis her. Fester den godt, og så gjentar jeg. Dette bør være grei skuring. Og når jeg har gjort det, da kan jeg legge kofta mi til vask. Og så skal jeg tørke den liggende flatt. Og jeg pleier å glatte med litt sånn hard hånd. Det vil si at jeg drar hånda mi oppover i maskeretningen. Eller nedover da, hvis du har strikket ovenfra ned. Sånn at alle maskene på en måte blir kjemmet riktig vei da, hvis vi kan kalle det det. Det var to knapper. Det var gjort i løpet av 0, swish. Og så slipper jeg å feste alle de trådene underveis. Men bare altså trekke meg ned med en litt lang spiss stoppenål. Det blir så fint at jeg ønsker deg masse lykke til med ditt eget prosjekt. Nå er det snart din tur til å få kofta ferdig. Men lykke til!